bryr meg ikke, eller vet de ikke om de problemene man har på PS4. Bugs som er så svære som hybelkaniner. Hallo, kan jeg søve? Boom, baby. Sjokkalakka, boom, boom. Yeah, yeah. Alala, olala. Nå går vi hit. Hentet jeg virkelig? Hvorfor gjorde jeg det? I don't know. Don't come here. Det er ikke bra sted for sånne som deg. Sånn, boom, boom. Just in case, boom, boom. Fire, fire, there, there. Og med det, farvel alt du kjenner til, farvel! Hei til det nye! Skal jeg komme ut? Nei, det er det samme stedet! Det var for nære! Hallo? Hva skjer her? Hva er det som fyker? Hva er dere for noe? Dere er sånne striders, ja. Men det skulle ikke dere være fryktelig, du vet, sånn... Hva heter det da? Og det funker for andre år! Hurra, hurra! Dere kan tråkke der også, ja. Dere kaller striders, gjør ikke dere det? Og jeg har ikke med meg sal, sånn... Ok, jeg har ikke vært overalt, har jeg vel? Hei. Oh, yes. Døde du så fort? Hei, sånn som deg! Har jeg ikke engang hatt besøk av i denne verden riktig enda, tror jeg da. Jeg sa dere hoppet ned der, jeg ikke får tak i det. Kan jeg få sånne, for jeg har virkelig sett etter sånne baller. Ballaloleia. Jeg vet ikke om jeg skal søke nytt ned herfra. Faktisk. Jeg har jo ikke gått så langt, tror jeg da. Au, au. Dere gjør ganske auve. Auve. Er dette bare fordi det oppdateringen kom nå til det er så mye mobs her? Det er det største spørsmålet i hele greia. Hva er det som slapser? Er det jeg som slapser? Jøss, lager du slapselyder nå? Babies, do you have something new? Kan vi komme til et nytt neddested, tror jeg? Det er det jeg lurer på nå. Skal vi se da? Skal vi se da? Det er fint å ha denne da. Kan man komme seg ut et nytt nedder? Det var et veldig hav. Lava hav. Kanskje jeg må ut igjen og kverke det? Oi! Nyeee! Mia! Åh, heile. Eller kanskje jeg må legge den portalen litt lengre bort. Så det er fortsatt sånn. Og det er i hvert fall nye gårdlyder da. Litt irritert. Åh, heile, heile. Sånne som deg trenger. Jeg har ikke sett sånne som deg på lenge, ja. Takk skal du ha, takk skal du ha. Ja, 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 Åh, se her, ja. Ja, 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 mobspawning. Men her er første gang. Jeg trenger dere masse. Jeg trenger dere så mye. Ja, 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 ja. Don't die, kappangen. Ja. Hallo? Her var det alt for mye lava, så jeg tror vi... Returns to the sender and take it far away. Oh yeah! Alright! Da skal vi ta en portal lengre bort. Klikk, klakk, klokk. Hvor er koppangens heim nå? Klikketi, klakketi, klokketi, klokk. Hvor er koppangens vei hjem? Er det dette man tror? Yes. Ok, sorry folkens. It's hype for nothing. I got something. Men ingen hjerner. Nei, nei, men ingen skulls. Ok, det er godt å vite at det er en mobs her i hvert fall. Det var jo koselig med denne striders-klumpen. Eller ja, søte små merkelige vesen. Men det er vel noe jeg ikke ser mer, eller? Jeg trodde ikke dere eksisterte her, jeg. Hei. Peace. Peace. Fred på jord. Fred på jord. Kan du gi meg good stuff? Peace. Hark, hark. Ja, hva sier du? Is it good stuff? Thank you. Si, si, se her. Gold, gold, gold. Ja, gold, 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 gold. Nam, nam, nam. Snork, snork. Thank you. Tusen takk. Jeg trodde ikke dere fantes her i en sånn biom, skjønner du. Snork, snork. Takk, tusen takk. Hva er det for noe? Jeg har masse gold. Ikke så mye, men siden dere er her, så... Hei, vil du ha? Ja, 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 ja. Ja, ja, takk skal du ha. Mer? Kan du ha mer? Du også? Vær så god. Nam, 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 nam. Takk skal du ha. Takk, tusen hjertelig takk. Har du noe gud så bra, kompongføtter? Obsidian? Ga du meg obsidian og føtter?
Vent litt, hva slags føtter er det vi snakker om? So speed, thank you. Takk da, det er veldig hyggelig, snikt av dere. Jeg visste ikke at man fikk armors ting av dere. Her, her. Altså, jeg har ikke så mye gold enda da. Men du vet. Thank you, thank you. Kanskje det er sånn at man ikke kan lage drum farm lenger. Hei, hei, ikke gå noe sted. Koppungen, nytt side. Ja, ja, kom ned. Koppungen har gold. Åja, her ligger det stuff. Her ligger det stuff. Tusen takk. Ja. Ja, ok, dere er søte når dere er fredelige. Ja, kom her. Thank you, Bomi, eller? Eller var det fantomgreier? Nei, det var nede kvart. Thank you. Ja, takk, takk. Hyggelig, hyggelig. Dere har ikke noe sånn nytt og spennende. Jo, var ikke det sånn crying-saker? Crying obsidian. Thank you, thank you, thank you. Tanker, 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 tanker. Her, her, mer. Å, tusen takk. Ja, her, mer. Kom. Ikke gå noe sted, hallo, hei. Gold. Koppen er godt gold for you. Thank you. Snork, snork. Ja. Snuff, thank you. Dette var gøy. Funny. Vær så god. Snuff, snuff. Vil du ikke ha den? Snuff. Ser du? Jeg har sånn på hjernen. I'm the peaceful thing. Nei, nei. Hva er det nå? Å nei, det høres ut som de ble sinte. Å, tusen takk. Å nei, så er det fullt av... Unnskyld meg, men dere... Gravel? Ga de meg gravel? I want the good stuff. Kom her, her. Au! Au, jeg er min. Å, jeg glemte å ta med bow. Bow. Nei! Nei! Hold dere unna. Det er bare noen få sånne piglin som snakker med. Du er i vegen. Gå nå. Gå hjem til de andre vennene dine. Gå hjem. Hjem. Au! Wow! Du kan ikke ta oss, eller? Kom, da. Å! Die, please! Thank you! Du forstyrrer meg midt i handelen min. Det liker ikke koppen. Au, au. Hørte selv. Nei, har dere... Har dere stukket av? Nei, grisene mine. Mine søte små griser. Hvor er dere? Ja, vent litt. Jeg hører det. Der var det i hvert fall en. Resten har stukket. Jeg forstår. Give me more stuff of the goodness. Du, kan jeg... ja. Et øyeblikk, lille gutt. You see, I want you. Så jeg fanger deg. Peace on earth, peace on earth, peace on earth. Jeg har ikke med meg kister heller, så det er ikke noe å bli sur for, altså. Ikke noe å bli sint for. Hysj, hysj. Koppangen er opptatt. See you later. She's busy. Bussy, bussy. Ah, hjelp. Don't made him mad or else. Koppangen, no koppangen anymore. Yeah. What is this? Yeah. Åh, nesten som jeg lagde det siste. Don't do it, koppangen, don't. Good. Ja. Ja, takk skal du ha. Hva er det du slang i meg nå? Tenk at vi fikk sånn. Fikk jeg en haug med grevle, sånn som dere også. Får man det liksom. Jeg så at jeg fikk den. Takk for den. Takk for den der. Ja, jeg har fått en haug med skins. Sånn leder. Jeg kan ikke huske jeg har tatt med meg det fra før da. Gi dere egentlig hva som helst, eller? Hvor mye har du inventoret ditt da? Hæ, hæ? Takk. Altså, det var ikke dumt, for jeg trenger jo obsidianer. Er ikke dette obsidian? Netherbrick block? Netherbrick block? Og jeg ser kanskje det jeg får. Jeg ser jo ikke forskjellet. Du, ta den da. Take it. Kan du ikke ta mer? Er du mettet? Åja, nå begynte jeg å lure om det var liksom et par ganger, og så er det de enda. Ja, snork. Snork, gi meg noe. Snork, snork. Thank you. Å, dette var gøy. Jeg tror jeg bosetter meg litt hos deg. Hva er dette for noe? Iron nugget? Å, tusen takk. Jeg visste ikke at dere ga sånt. Snork, snork. Er ikke det, piglinen min? Ja. Forresten, jeg tror ikke vi har fått opp noe, hva du er for noe. Sånn. Kan jeg bare gjøre sånn? Take it? Ja, take it. Jeg må snart gå fra deg, tror jeg. Jeg vil jo se en liten nye ned der også, hvis jeg får det. Hyggelig. Takk skal du ha. Jeg tror jeg går nå, jeg, lille venn. Og så får du bo her. Nei,
Jeg sa du skal bo her. Jeg kollekter deg, er det greit? I want you later. Du vet for the good stuff and sell. Jeg får koppen kom til å returere. Altså, da var dette veien hjem. Beklager, men jeg har ikke plass til sånt skriv. Snakk om mobs på. Yeah. Apoi. Poi. Kan jeg få en som deg, tror du? Dere er så sjeldne, eller var så sjeldne, vet du. Kom, da. Nei, jeg vil ha deg. Oi. Don't do it with a pigment. Nei, men greit, greit. Jeg går, jeg nå. I want my home. Where's my home? Hvor ble det der hjemme mitt av nå, da? Koppangs hjem? Har noen sett den? Se der. Ble jeg litt grann redd her. Don't go in there. Nei, men i jessen, men. Si hei, hei. Hyggelig at du kom innom. Hei, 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 hei. Don't scream too much. What do we have? Nothing. Det var ikke noen små sånne tårer. Det er nesten så jeg blir nervøs her nede her nå. Hvis jeg fortsetter sånn, så er koppangens dager saved. Jeg bare må ha dere, for jeg vet ikke om dette er første gangs greie, vet du. Og så er det at jeg er ganske sulten på dere også. Ja, kom da. Koppangen vant seg. Men jeg vil ikke dabbe for dere da. Kom da. Ja. Ja, det er greit. Wow. A double kill. Never happened before. Thank you for ice, eller hva skal jeg kalle det? Jeg tror vi baller, men jeg tror vi skviper i deg, faktisk. Vi har så mye bein hjemme, vet du. Where's the tears? Tears? I got one tear. Yo, baby. I got one tear. Jeg tror kanskje... Nei, der ligger det litt. Ok, så det var det jeg fikk. Tusen takk, folkens. Jeg løper hjemme igjen nå. Jeg har fått nok. Jeg vil se litt mer ny nede, men da trenger jeg visst å... Å nei, koppang, nei. Jeg har skuttet siden. Å nei, nå gikk han seg vel. Tusen takk for alt det gudstøffet, yeah. Jeg må flette den portalen enda lengre bort. For det er som i gamle dager. Bye, Nether. Jeg håper det får bli sånn. For da blir det slutt på koppangens problemer med mobspåning. Yeah. Hvor er vi nå? Åja, vi er hjemme. Hva hører man dere så langt unna? Ja. Halla? Det er litt dårlig timing. Og så kommer du med vindicator. Er du helt splittepinne gæren blitt? Hæ? Hvor ble du av egentlig? Hvem er dere? Hvor mange er dere? Det var frektelig mange gutter med deg. Altså, enda en vindicator. Er du helt spinnevill, eller? Jeg kan ikke ha de, vet du. Slutt å spørre meg. Ikke spørre meg. Ikke ta han! Jeg skal ha han! Kom her! Ikke drep koppangen! Oi gud, lag, laggy! Og så kommer du hit, sitt! Nå! Hold på, koppangen er død. Goodbye! Jeg kommer snart! Du er vel ikke peaceful lenger? Nei, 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 du må ikke sette deg med han! Hva er dette for en mobspanning? Hjelp for meg! Jeg er ikke vant til, ok? Det pleier ikke å være en døyt her, ok? Jeg pleier å ha det ganske stille her. Seng, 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 seng. Hvor er den fordømte sengen? Og koppangen trenger en. Seng. Er du en seng? Ja. Gud. Ja, det funker. Kanskje jeg kan lage en mob farm. Ting funker. Enn så lenge. Ok, så let's get rid of the very rare stuff. For nå fikk jeg sanne, så kan jeg snart ta endedragen. Og det er en annen ting jeg håper, at jeg fikser den der endedragen-buggen, for at jeg orker ikke en ny runde med det der, altså. At jeg må ta det med hendene. Det er jo ikke så gøy. Men nå skal jeg prøve å ta med meg en sånn der bjau. Bjau, baby. Bum, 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 bum. Den tar vi også vare på. Og jeg fikk kanskje obsidian av dem, for at jeg la fra meg de forrige obsidianene. Gjorde jeg ikke sånn da? Synes jeg husker det. Ja, jeg kan. Jeg vet ikke hva jeg skal bruke de. Jeg bruker liksom aldri sånt, jeg vet du. Og så var det en, do you got a bow? Ja, I can create a bow. Ja, det kan du koppange, men først må du ha sånne pinner. Du vet sånne søte små pinner, ja. Ok, koppange got a bow. Got a life. Do you got a life, koppange? Yay! I got a life, and I got a pillager boy. Og nå sitter han alene, heldigvis.
Vent litt, vent, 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 vent. Hvorfor gir de fra seg emeralds? For det er ikke normalt fra Patrols, er det vel det? Eller er det en ny ting? Er du like sint som før, eller har den forandret sånn at du er sånn evig aggressiv? Jeg hørte at Vindicators i sånne mansions er noe som før i tiden. Hvordan er det? Du er fortsatt sånn, men nå skal jeg teste deg. Jeg vet ikke om det funker. De er kanskje enda reglene, vet du. Hvordan er det, Gitt? Du er som før. Oh, yes. Kan jeg da smette deg? Du vet noe sånn triksting. Jeg må bare, dette her, folkens, for at jeg elsker sånne folk. Dere vet hvor mye jeg elsker folk som dette her. Jeg lever av rides. I just live for it, that's all. Beklager, men han skal bli min. Han sparer jeg til senere. Jeg beklager så mye, men du har på en måte noe du skal gjøre for meg. Men innen den tid. For nå har jeg sett Golems her i dag, så... Ups. Oi. Ja, jeg trenger mer av det. Vent litt, hvordan var det der? Hoppet jeg veldig sånn skimmig ut? Så sånn ut som liksom bare reiste seg med sånn der ganske så... Jeg trenger litt trees bare. Bare bitte litt. Jeg promise not to take it all. Det var gøy. Nå har jeg handlet så masse, så nå koser jeg meg. Jeg tenkte jeg bare ser litt på neder. Alright. Men vent litt, kanskje det egentlig er bare lurt å avslutte her, og så bare begynner jeg igjen når jeg har kommet så langt og kanskje fått kjørt i gang en ny sånn der nedre-ting. Jeg skal bare fikse den kompisen her først. Jeg håper at jeg fortsetter med mobspanningen, for det gjør meg fryktelig, oi, det var feil, fryktelig galt, for da er mine problemer over for denne gang. Oi, oi, sånn. Med tanke på at jeg ikke gjorde så bra med de første, så håper jeg at jeg greier å beskytte deg i hvert fall, inntil videre. Du vet, ja, ganske greit. Ok, altså jeg bare takker farvel for denne gang, folkens. Jeg kommer tilbake når jeg har fått satt den nede portalen et sted som ikke har noe med denne hjemmeportalen å gjøre. Så ses senere, folkens. Ha det bra. Hei, hei.